Så jeg gleder meg til å se alle dere som kommer de kommende dagene for å se på det vi har laget til salg. I dag er det barns rettigheter som er fokus. I morgen skal vi ha fokus på voldtekt som våpen. På onsdag blir det dødsstraff. Torsdag så er fokus på dilemma rundt humanitær intervensjon. Og til slutt på fredag blir det slumboernes rettigheter. Etter foredraget på fredag så vil vi også ha en salsakveld. Så for de som vil slå seg løs og feste litt etter en uke, er vel møtt til det. Alt programmet det kommer til å skje her i Storelosjen og i Speilsalen i andre etasje. Så da gir vi tilbake til Erna. Jeg håper å se dere de kommende dagene. Jeg heter Erlend, jeg er leder av JUS-gruppa, og vi har da sammen med barnerettsgruppa, som er to av undergruppene i Amnesty, arrangert dette foredraget i kveld. Og vi er veldig glad for å ha fått Geir-Kjell Andersland, som blant masse er nå i dag fylkestemsleder. Det er de som jobber hver dag med noen av de mest vanskelige sakene for noen av de mest utsatte barna. Så han har et praktisk daglig virke som gir godt innsikt i både barnekonvensjonen, rettighetene til barn, og hva slags utfordringer de rettighetene kan ha i Norge fremover. Så stor glede. Da får du ta showet. Geir-Kjell. Ja, takk for det. Veldig kort, litt praktisk her. Bare dette med å være fylkesnemndsleder, det skal jeg ikke holde foredrag om. Jeg er ikke så sikker på om mange som vet noe hva det er en gang. Det viser seg å være et betydelig behov for voksenopplæring på området. Dere er i veldig godt selskap hvis dere ikke vet noe som helst om det. Så derfor benytter jeg anledningen. For alle praktiske formål er det å være fylkesnemndsleder det samme som å være en dommer. Men det er bare det at vi behandler helt spesielle saker. Vi behandler altså barnevernssaker og noen russaker. Det er altså slik at i noen sammenhenger så kan gravide rusmisbrukere det er vedtatt at de skal ha inntil 3 måneders opphold på en avrusningsstasjon eller institusjon mot sin vilje. Og det som er poenget med denne fylkesnemnda er da at vi fatter tvangsvedtak, altså mot partenes vilje, og derfor må det være forbundet med betydelig rettssikkerhet. Alternativet var jo at dette ble fattet administrativt av en barnevernsadministrasjon eller av en sosialadministrasjon. Vi kan fatte akutt vedtak, men i løpet av kort tid må da selve vedtaket komme frem for oss. Det må fremmes en sak, og det må begrunnes hvorfor det er nødvendig. I barnevernssammenhenger så er det jo da snakk om omsorgsovertagelse, at man rett og slett vedtar at omsorgen over barn skal fratas foreldrene og overlates til det offentlige gjennom et fosterhjem, som ofte vil være resultatet, eller på annen måte. Og det kan være ungdom med såkalte adferdsvansker, rus, kriminalitet, normløs opptreden, hva dere vil, altså foreldre mister helt styr på dem. De kan da få et tvangsopphold i en barnevernsinstitusjon. Dette leser man jo en del om, men poenget med det, og det gjør jo dette veldig vanskelig, og er egentlig rom for et eget foredrag som jeg ikke har forberedt nå, så jeg skal snart komme på spor igjen. Men noe med poenget med dette er jo at dette vil være vedtak som er ment å være til de det gjelders beste, mens en del av de vil jo ofte oppfatte dette som tvang og mot sitt beste, spesielt gjelder jo dette ungdom. Men dette er den type saker vi fatter, og våre møter, de fungerer da slik at på begge sider så er det advokater, barnevernstjenesten kommer med advokater som fremmer saken og forteller og skal forsøke å godtgjøre beviset hvorfor det er så stor omsorgssvikt for dette barnet, at det er bedre for barnet å være i et fosterhjem enn å være hos egne foreldre. Det skal da, det vitner og det rapporter og alt mulig som fremlegges. Og på den andre siden vil foreldrene da ha rett til å ha advokat i sine saker, det er fri rettshjelp, fordi at dette er så stort inngrep i privatsfæren og i det hele tatt i integritet, at de må ha rett for å få frem sitt syn. Så det er en kontradiksjon i dette, det er vittner og det er advokater, og det er på alle måter en rettsak, men av en eller annen forunderlig grunn, så heter vi altså fylkesnemndene for barnevern og sosiale saker, i stedet for burde vi vært en særdomstol innen familieretten.
men det en annen debatt, og den tar vi andre steder. Så vi er blant annet her på tirsdag for andre. Men det jeg skal snakke litt om i dag er jo da barns rettigheter med særlig forankring i barnekonvensjonen. Jeg har altså da valgt, det er ikke opplagt, men jeg har altså valgt å heller snakke enn å vise PowerPoint. Jeg vet at det er en utfordring, men det går an. Jeg har lært, jeg har sett at det er flere og flere som begynner å gjøre det igjen, og det er for så vidt ganske artig det at det går an å satse på retorikken nå. Men til gjengjeld så har jeg altså lagt ut en disposisjon som da jeg kommer til å følge, ikke slavisk, men som er stikkordlisten til det jeg skal gjennom, og som dere må gjerne ta med dere, og det finnes flere hvis det måtte være ønskelig. Utgangspunktet er da at FN har vedtatt en barnekonvensjon for, etter å ha sagt, altså for barns rettigheter. Den ble vedtatt av FNs hovedforsamling i 20. november 1989. Så for 2009 så feiret den da et 20-årsjubileum. Det er en liten kort historikk forbundet med dette som vi ikke skal bruke mye tid på, men det var noen tidligere, noen erklæringer i FN om barns rettigheter. 1924, 1959. Erklæringer har da det i motsetning til en konvensjon at den ikke er folkerettslig bindende. Erklæringer har mye mer av en politisk erklæring i seg, og var altså ikke så forpliktende. Men det var ikke slik at man først begynte å tenke på barn i 1989, så det er en forhistorie. Men i 1979 så var det barns internasjonale, et internasjonalt år i FN-regi. Da begynte man arbeidet med å lage en konvensjon som da skulle være folkerettslig forpliktende for de statene som undertegnet og ratifiserte denne konvensjonen. Og den ble altså da vedtatt 20. november. På mange måter så var dette en revolusjon, og det er en revolusjon fortsatt i den forstand at det som er det nye i det, er jo at et barn da blir oppfattet som et eget subjekt. Jeg vet ikke hvor mange som er jurister her, og det er egentlig ikke noen forutsetning å være jurist for å høre på meg, men innenfor jussen er dette med å være et rettssubjekt et poeng. Altså du har da krav på å få uttale, bli tatt alvorlig, å være part og så videre, i motsetning til å være et objekt som vi behandler som et instrument som vi omtaler. Det er ganske interessant at det er ikke veldig lenge siden, bare for å gjøre dette litt praktisk, at i de sakene vi har i fylkesnemnda, så ble barnet det hjalp i en omsorgsovertagelsesak, så ble barnet oppfattet som objektet. Det sto faktisk objektet, vi har sluttet med det for lenge siden, men det var i sin tid, fylkesnemnda har levd i snart i 20 år, og altså på 1990-tallet, selv om denne var vedtatt da, så var det slik at barnet var objekt. Parten i saken var jo den offentlige part, altså kommunen eller barnevernstjenesten som fremmet saken om omsorgsovertagelse, og det gjaldt parten var foreldrene som da eventuelt bestred dette. Men barnet det gjaldt som skulle flyttes på, det var objektet. Det er altså da et poeng å være subjekt, for da blir man altså, da skal man ha en selvstendig fokus. Det er det ene, den rettslige på mange måter revolusjonen i dette. Det mer barnefaglige er at man sier at man da skal forsøke å ta et såkalt barneperspektiv. Og det er selvfølgelig mye lettere sagt enn gjort, for er du voksen så er du ikke barn. Og hvordan tar en voksen et barneperspektiv? Men det er å jobbe med det, det er å bevisstgjøre seg, og det er å forsøke å sette seg inn i barnets sted. Og i veldig mange sammenhenger så løser man det jo ved at barnet blir hørt mest mulig. At barnet får uttrykt sin mening. Det er slik at denne barnekonvensjonen som altså ble vedtatt, det at den ble vedtatt av FNs generalforsamling, er ikke det samme som at den der og da er folkerettslig bindende, at alle statene som er med på å vedta den øyeblikkelig skal begynne å praktisere den. Folkerettslig må du da gjøre noen ting til, blant annet må den såkalt ratifiseres. Når du ratifiserer en internasjonal avtalekonvensjon, da blir den en del av norsk rett, eller engelsk rett, eller hva dere vil, og er forpliktende. Da skal man se hen til den domstolen må vite om den og bruke bestemmelsen. Og det er slik da at alle land i FN-systemet, minus to, har vi da ratifisert denne konvensjonen, og de to som ikke har ratifisert den er Somalia og USA. USA har noen prinsipper på dette området, de skal altså ikke bindes av andre enn seg selv, men det er også noe med forbehold, og jeg kommer helt på vindene hvis jeg begynner å gå i dybden der, så dette er bare en informasjon, og det er selvfølgelig klart at vi vet godt at selv om alle verdens land for øvrig har ratifisert den,
så mangler det ikke på overgrep mot barn i alle disse, eller i mange av disse verdens land som har ratifisert den. Så det er klart at en ratifikasjon i seg selv er ikke automatisk det samme som at barns rettigheter blir respektert. Men det er i hvert fall slik at da er denne staten forpliktet rettslig til å gjøre det. Det er ikke alltid at jussen vinner over makten, det vet dere godt. Men det er likevel en forskjell på at man er rettslig forpliktet og at man ikke er. Norge har faktisk gått et skritt videre. I 2003, altså denne er fra 1989, Norge ratifiserte den i 1991. I 2003 så gikk Norge til det skritt å inkorporere barnevernkonvensjonen i norsk rett. Dette er et veldig sånn finurlig folkerettslig begrep, men poenget med det er at når en lov er inkorporert, så er den automatisk norsk lov. Når den er ratifisert, så må man vurdere loven i forhold til andre norske lover. Det kan bli motstrid om man må tolke. Når den er inkorporert, så går den direkte inn i norsk lov på like linje med andre lover som står i lovboken. Og det er en ting til med denne barnekonvensjonen som gjør at det er et poeng å snakke om den, og det er et poeng å etterlyse hos myndighetene hvordan man følger den opp. Den er inkorporert med forrang, som man sier. Altså rangert foran øvrige norske lover. Og det vil altså si at det er bare grunnloven som står over barnekonvensjonen. Det er ganske oppsiktsvekkende egentlig hvis man tar det innover seg. Vi kan love at det er ikke alle i Stortinget som er helt klar over dette, eller være seg det bevisst i det minste. For det betyr altså at hvis det er en konkret konflikt mellom for eksempel utlendingsloven og barnekonvensjonen, så skal barnekonvensjonen gå foran. Fordi at utlendingsloven er en vanlig lov, selv om den er en spesiallov, så skal denne gå foran. Og det er mange av de land som har ratifisert denne, som ikke har inkorporert den, så det er et skritt videre, og på det området er altså Norge en pioner. Og jeg skal komme tilbake til det at det forplikter, for det, for tiden er vi ikke noen pioner på feltet, men her var vi en pioner da vi gjorde det. Det er slik at denne barnekonvensjonen har mange artikler, over 50. Men det, man kan si at det er en essens, en kvintessens. Man snakker ofte om de tre P-ene i barnekonvensjonen, som karakteriserer barnekonvensjonen. Da tenker man på engelske ord. Den ene P-en er provision, altså omsorg. Den andre er protection, beskyttelse. Og den tredje er participation, altså deltagelse. Og det er altså da slik at alle disse bestemmelsene i barnekonvensjonen, de grupperer seg omkring disse tre hovedpilarene. Det er bestemmelser som handler om å tilrettelegge for omsorg for barn, det er bestemmelser som handler om å beskytte barn, og det er bestemmelser som gir barn rett til å delta i sin egen hverdag og bli hørt. Den har også gått et skritt videre og sagt at i artiklene, så gjelder jo alle artiklene her, men det er fire artikler som er viktigere enn de andre, for de fire artiklene, de bygger på de sentrale hovedprinsippene. Og det første er da artikkel 2, som sier at alle barn har rett til ikke-diskriminering. Dette slår blant annet helt konkret ut når asylbarn i Norge, for eksempel, sitter på et asylmottak og blir i praksis nektet en del ting som vanlige norske barn i Norge nyter godt av. Da blir de diskriminert. For det er nemlig slik at norsk lov og barnekonvensjonen gjelder alle barn, barnekonvensjonen gjelder alle barn i verden, norsk lov, som også barnekonvensjonen er en del av, som jeg har sagt, gjelder alle barn som er i Norge og oppholder seg i Norge. Du trenger ikke være statsborger for å nyte godt av din, så lenge som du er det. Så det er klart at ved flere slike anledninger så er det en direkte motstrid mellom en del asylbarns hverdag og det de egentlig har krav på etter barnekonvensjonen. For så vidt at det er en del norske lover også, men bare for å bruke et eksempel på hvor man kan bruke denne artikkelen som om ikke-diskriminering. Det kan være skolegang. Det ble faktisk gjort endelig praksis på dette en gang, hvor en del asylbarn ikke fikk skolegang mens de var i Norge, videregående opplæring blant annet. Og det ble rettet slik at det har man i dag krav på, selv om man sitter og venter på å bli sendt ut. Så er det det andre prinsippet, som er kanskje det mest kjente prinsippet, som står i artikkel 3, og det er prinsipp om barnets beste. Det betyr altså at i alle vedtak, i alle handlinger som angår barn. De fleste gjør jo det, men alle gjør kanskje ikke det da. Men altså, det der behøver ikke bare være vedtak i Stortinget. Det behøver ikke bare være dommer i våre domstoler.
Det kan være administrative vedtak, det kan være vedtak Bergen bystyre fatter, innenfor byutvikling og spørsmål om lekeareal og grøntareal. Det er en masse ting som kan praktiseres her. Poenget er at det står at det skal være et grunnleggende hensyn å ta hensyn til barnets beste der hvor det er barn involvert. Og det er klart at det er vanskelig i praksis, veldig ofte. Vi driver jo da, som jeg sier, har det til litt sånn flåsete, og tar barn fra foreldrene og sier at dette er barnets beste. Men det er helt klart at alle de vet at vi fatter, for eksempel i sånne saker, må vi ikke dokumentere, men vi må godtgjøre og argumentere for at dette vedtaket gjør vi fordi vi tross alt kommer til at dette er til beste for barnet det gjelder. I våre saker er det ofte det som er det minst dårlige enn noe annet. Men til det beste er altså et sånt prinsipp, barnets beste. Så er det artikkel 6, barnets rett til liv og utvikling. Liv er jo opplagt, barnets rett til liv. Det kan jo omsettes mye i sosialpolitikk og i verden for øvrig. Utvikling handler jo en del om at barn vil ha rett til å få en oppvekst, for eksempel. En skikkelig oppvekst. Man kan bruke dette på oppvekstpolitikk. Og så er det endelig artikkel 12, som er barnets rett til å bli hørt i alle forhold som vedrører. Og artikkel 12 er jo da denne hovedbestemmelsen i forhold til participation, altså deltagelse. Og den brukes mer og mer i domstolene, i våre saker. Vi har eksempler på norsk høyesterett, altså avviser en lagmannsrettsdom, hvor de henviser til at her har man ikke gått inn og spurt barnet hva er tilstrekkelig hva de mente. Det kan være barnefordelingssaker, og det kan være barnevernssaker. Vi sørger for at i alle saker, barna kan selvfølgelig være så små at de ikke er i stand til egentlig å gå frem om, og aller minst vil det være en plage for dem, å møte frem og bli hørt av en dommer og sånne ting. Men da tilrettelegger man med talspersoner som snakker med dem og forsøker å formidle dette på annen måte. Det er faktisk slik at barnekonvensjonen, FNs barnekonvensjon, har ingen aldersbegrensning. Altså i prinsippet så betyr det at alle barn fra 0 til 18 år, man regner jo barn, bare for å ha en juridisk ramme rundt dette, det er det samme som i norsk barnevernlov alt mulig, så er man barn til man er 18. Innenfor det området er man barn etter denne bestemmelsen. Og egentlig har man da, så kan man høres for man er 0 til man er 18. Det er klart det er ikke praktisk å høre et spedbarn. Så det er jo klart at man må se hen til modenhet og sånne ting. Men barnekomiteen, som jeg kommer litt tilbake til, har kritisert Norge ved noen anledninger for at vi i norsk lov bruker aldersbestemmelser. Vi sier for eksempel, i vår barnevernlov så står det at barn skal høres, altså barn som har fylt 7 år skal høres, og så skal man legge vekt på det de sier, i forhold til modenhet og alder og en del sånne ting som selvfølgelig man må skjønnsmessig vurdere, men altså man sier en 7-årsgrense. Mens barnekonvensjonen egentlig sier at du skal høre barn fra de under 7, og det finnes 5-åringer og 6-åringer som er minst like reflekterte som 7-åringer. Så det er bare et eksempel på sånne ting hvor det er en diskrepanse, men utgangspunktet er at barn skal høres. Det er noen andre viktige artikler, og jeg skal ikke gå gjennom alle de 50, men bare som har litt praktisk interesse. Og det er for eksempel en artikkel 4, som sier at statene som har gått inn for denne, som har ratifisert den, som er forpliktet av denne, de har en plikt til å gjennomføre bestemmelsene så langt som mulig i forhold til sine ressurser. Og da er det klart at Norge for eksempel, som er omtrent verdens rikeste land, har altså ingen unnskyldninger i verden mot å ikke gjennomføre barnekonvensjonen 100%. Og det er en av grunnene til at undertegnede andre av og til kritiserer Norge. Det virker av og til litt sånn rart for mange, fordi man mener det er jo mye verre for barn i nesten alle andre land enn i Norge. Det er jo så bra i Norge. Vi har jo noen barn i Norge også som ikke har det så bra. Og poenget er jo at nettopp fordi Norge er så rik, har så mange ressurser, så burde Norge over hele skalaen være pioner, være i forsete på å gjennomføre dette. Og det går an, dere har jeg glemt å si, jeg tenker at det er mye bedre at jeg snakker ferdig, og så noterer dere spørsmål, fordi at jeg har en vidunderlig evne til å komme litt på siden av og til, fordi jeg får så mange assosiasjoner mens jeg snakker. Og derfor er det veldig lurt å ikke avspore meg, fordi at da blir det ferdig i tide. Og så får dere stille masse spørsmål etterpå, eller vi kan samtale. For all del, Trond, det er derfor jeg sier det. Ja, det er bra.
Men det jeg vil frem til da er at dette med å bruke sine ressurser, prioritere sine ressurser, den artikkel 4 er ganske praktisk. Og så er det da en artikkel 9, som er veldig praktisk i de sakene vi behandler i forhold til barnevern. Det er at barna har rett til ikke bli adskilt fra sine foreldre. Det er jo hovedregelen, det biologiske prinsippet om dere vil. Det familierettslige, familien skal holde sammen som utgangspunkt. Men hvis det er til barnets beste, så skal barnet komme et annet sted. Det må vurderes konkret, det hender jo. Men da har barnet rett til samvær med sine foreldre. Slik at det er da altså hvis man først kommer i den situasjonen at det er bedre i den daglige omsorgen et annet sted, så skal man allikevel ha krav på å opprettholde et samvær. Og det er barnets rett å bli beskyttet med alle former for fysisk eller psykisk vold, og det er myndighetenes plikt også da i denne artikkel 42, som er en annen veldig praktisk bestemmelse i Norge. Altså myndighetenes plikt til å gjøre bestemmelsene kjent for barn og voksne for hele samfunnet. I Norge er det i forbausende brede lag ganske ukjent hvor sterkt barnekonvensjonen står, og hvor mange konkrete og praktiske bestemmelser den inneholder. For eksempel i de norske kommunene. Jeg snakker ikke bare om menigmann, men i de norske kommunene, de norske kommunestyrepolitikerne. For det er jo klart at veldig mye av dette kan jo best gjennomføres og praktiseres der barn opererer i kommunene. Mye av dette gjøres til en sånn internasjonal diskusjon, for det er folkerettslig, og vi blir veldig sånn oppe i de store luftlag. Men det er klart at brekker vi dette ned i den praktiske hverdag, så er det jo i kommunene man lager oppvekstmiljø for barn. Det er der man lager forebyggende tiltak, og så videre, og så videre. Og det er altså en masse tiltak norske kommuner kunne gjøre, her er jo en stor forskjell på kommunene, men barnekonvensjonen gjelder de alle. Og hvor man da kunne altså gjøre hverdagen bedre for barn. Alvdal-saken er en sånn grusom eksempel i norsk barnevern, som har med mange ting å gjøre. Der brøt man jo barnevernloven i tillegg til denne her, og så videre, og så videre. Men det bare viser eksempler på at hvis man tok det mer på alvor, så kunne man kanskje forebygget en del ting som i dag har vært kjedelige saker. Og det er også slik at barnekomiteen til FN da har også sagt at Norge må bli flinkere til å ta det inn i pensum, for eksempel, til profesjoner som utdannes på området. Barnevernpedagoger, sosionomer, ungdomsarbeidere, altså som jobber med barn og unge i skoleverket. Hvor mange lærere snakker om barnekonvensjonen eller kommer inn på den. Dette er igjen forskjellig fra sted til sted, men her er et ganske stort lerret å bleke her, hvor man kunne gjort mye i Norge, som ellers gjerne vil fremstille seg som de tenner at man har alt på sted når det gjelder disse tingene. FN har en barnekomité som består av 18 medlemmer. Alle er ikke jurister, det er en del jurister. Du behøver ikke være jurist for å bry deg om dette, men det er klart at det er mye juss i det også. Men barnekomiteen har en del jurister, men har 18 medlemmer. Norge har hatt medlem hele tiden. Lenge var professor Lucy Smith, som hun er pensjonert nå, men er fortsatt i full vigør i en del av disse diskusjonene. Men hun var en fremtredende barnerettslig jurist, professor ved Universitetet i Oslo, satt i mange år der. Nå sitter professor Kirsten Sandberg, som også driver med barnerett ved Universitetet i Oslo, i denne komiteen. Og denne barnekomiteen er på en måte da den autoriteten som da forvalter barnekonvensjonen. Og det gjør den da på to måter i hovedsak. Det ene er at den behandler da såkalte femårige rapporter som disse medlemslandene sender inn. Det er slik at hvis du har forpliktet deg på barnekonvensjonen, så skal hvert land som har undertegnet barnekonvensjonen og ratifisert den, etter hvert femte år sende inn en rapport hvor de altså gjør opp en status. Hvordan står det til? Og da tar man altså bestemmelse for bestemmelse, eventuelt hovedbolk for hovedbolk, og forteller hva man har gjort sist, eller hva som er nytt i forhold til bestemmelsens realisering. Og så lager da barnekomiteen på grunnlag av denne rapporten, så har barnekomiteen gått igjennom dette og sammenlignet med de ulike bestemmelsene. De har en høring med de aktuelle landene som kommer og møter, de sitter i Genève da, og kommer til Genève og legger frem den norske saken. Sist vi opplevde dette, og siste gang Norge var gjennom dette, var i begynnelsen av 2010. Og da møttes barneminister Lysbakken, som da var statsråd, med sin delegasjon i Genève, og redegjorde for det norske synet.
Og det oppstår en dialog, og barnekomiteen kan gå tilbake og kritisere eller spørre og så videre. Rett og slett en høring hvor hvert land sitter, om ikke på tiltalebenken, så i hvert fall på der at man blir utsatt for nærgående spørsmål. Og så lager da komiteen, altså barnekomiteen, en rapport. Her et eksempel på denne her, en slik rapport. Som heter da behandling av Norges fjerde rapport til FN om oppfølging av barnekonvensjonen, avsluttende merknader fra FNs kommitté for barnets rettigheter i januar 2010. Og i denne så er det mye ros til Norge, men også en del kritiske ting, hvor barnekomiteen da mener at Norge ikke har fulgt opp nok. En kritikk for eksempel som går igjen i Norge, men som selvfølgelig er vanskeligere politisk, det er at man mener, barnekomiteen til FN mener at det er veldig stor forskjell i Norge hvordan barn har det. Altså på en del omsorgstilbud, en del oppvekstsituasjoner og så videre. Og så sier man at dette påtaler man, og dette har man påtalt flere ganger, at Norge har en stor ulikhet i det forskjellige tilbud. Her forsvarer Norge seg med det kommunale selvstyret. Så det er klart at dette er ikke noe opplagt vinner for barnekomiteen, men det viser igjen en interessant spenningstilstand, hvor altså Norge har inkorporert barnekonvensjonen, hvor barnekonvensjonen skal gå foran annen norsk lov, for så vidt, etter min mening, også det kommunale selvstyret, men det er det Norge da henviser til, at man ikke har gjort at dette må være forskjellig. En måte som da det kunne vært gjort på, som noen av oss er ivret for, som barnekomiteen ikke sier, men som ville vært en mulighet, det var jo man da gjorde for eksempel barnevernloven til en rettighetslov, som er en annen diskusjon. I dag er ikke barnevernloven noen rettighetslov. Altså barnevernstjenesten har plikt til å rekke ut og gjøre ting, men det enkelte barn, jamfør rettssubjekter og det å være selvstendig i barneperspektivet, har ikke noe rett på barnevernstjenesten. Slik som man har pasientrettigheter, rett på opplæring, så videre er det rettighetslover. Barnevernloven er ingen slik rettighetslov. Og noen av oss mener at hvis man gjorde barnevernloven til en rettighetslov, så ville det i hvert fall være noe lettere å kunne forlange i hver enkelt kommune at man oppnår det minste et minimumsnivå, som mangler en del steder. Men det er et eksempel på hvordan man da jobber. Og når Norge har fått denne komitérapporten om denne oppfølgingen, så lager Norge en oppfølgingsrapport hvor man forteller hva man vil gjøre for å møte dette. Det andre som det er altså barnekomiteens behandling av de femårige rapporter. Men det er klart at man jobber ikke bare hvert femte år. Altså det vil si den sitter ikke sammen permanent. Den møter for tiden til tre sånne sesjoner i året av fire uker eller noe sånt i Genève og går da gjennom saker. Men det som er kanskje like praktisk for denne barnekomiteen er at den utgir såkalte generelle kommentarer. Og da tar barnekomiteen for seg bestemmelser i barnekonvensjonen, brekker de ned og forsøker å vise hvordan skal dette praktiseres i praksis. Det er klart at disse bestemmelsene, og det er også en del av selvfølgelig den juridiske utfordringen, altså barnekonvensjonsbestemmelser er ikke alle like presise. Det er som en del lover flest at noen får mer karakter av å være ønskedrømmer og formålsbetraktninger enn konkrete juridiske forpliktelser. Noen er mer konkrete enn andre, da er det lettere å anvende dem. Noen er så utflytende, eller så, ikke utflytende, men krever mer skjønnsmessig vurdering, og da er det selvfølgelig lettere å si at man ikke bryter dem, fordi man kan tolke dem. Og for da å være veileder på det området, så tar barnekomiteen for seg en del bestemmelser, og utgir såkalte generelle kommentarer. For eksempel så har man da utgitt til denne artikkel 12, som jeg sa til dere, altså barns rett til å bli hørt, som jo er en ganske utfordrende bestemmelse for hvordan går du inn og hører barn, hvordan legger du vekt på barns mening, vet barn egentlig hva de mener, og kan ikke barn dikte, og så videre, og så videre. Vi hadde jo en berømmelig sak, denne her forferdelige Bunn-saken for mange, mange år siden i Norge, som jo kom i et annet fokus fordi at man satt igjen med det. Altså det var vel noe med at kanskje noen ble urettferdige, og det, altså urettmessig mistenkt og dømt. Dette kom jo opp igjen senere, men alt ble ikke gjenopprettet. Om seksuelt misbruk og overgrep i en barnehage,
hvor det kunne virke som en del barn hadde diktet og ikke sa sannhet. Og, så det er klart at dette er ikke lett, men samtidig så er det veldig viktig at barn skal høres og være, som sagt, dette rettssubjektet og dette barneperspektivet. Og her har han altså laget en generell kommentar over mange sider i 2009, som da går gjennom praktiske eksempler, som går gjennom hva man skal legge i det, hvordan man skal høre, og så videre, og så videre. Og disse generelle kommentarene, man kan spørre hvilken betydning har de, for det er klart at det er ikke en lov. Barnekonvensjonen er ratifisert og er bindende. Det er en kommentar, en generell kommentar fra en kommitté for å binde den. Der er det da slik at altså her går en rettsutvikling, for så vidt en politisk utvikling. Det er faktisk slik at da de nåværende regjeringspartier, altså den rød-grønne regjeringen, laget sin første politiske plattform i 2005, såkalt Soria Moria I, hvor man jo hadde mange punkter og mange ting. Men da sier man også at regjeringen vil styrke, vil sikre og styrke barns rettigheter, og vil aktivt følge opp anbefalingene fra FNs ekspertkomité for barn som etterser at FNs barnekonvensjon følges opp. Der har man altså skrevet helt konkret at den norske regjeringen vil aktivt følge opp disse anbefalingene som kommer. I juridisk sammenheng så var det lenge slik at dette var ikke vurdert som noe som helst. I dag er det slik at kommentarene, altså fra kommentarene fra barnekomiteen, er gitt en relevant rettskilde når man vurderer. Det har altså nå både Høyesterett sagt og andre dommer. Og det er klart at den har ikke lovskraft, en sånn kommentar, men den har altså så mye betydning at hvis man er i tvil om hvordan en bestemmelse skal forstås, så vil det være relevant å gå til denne kommentaren for å bli klok av det. I Norge i dag, så, og det er også et tema for et eget foredrag, så jeg skal bare sveipe over det. Jeg har i denne disposisjonen min vist til tre avgjørelser som den europeiske menneskerettighetsdomstolen har fattet i forhold til Norge. Det er jo mange flere selvfølgelig, men dette går på akkurat i forhold til innvandringssaker, til utlendingspolitikk, og hvor forholdet er at det er masse dommer i Høyesterett, men de har ikke nødvendigvis havnet i den europeiske menneskerettighetsdomstolen. Og når jeg tar dette inn, så er det fordi at den europeiske menneskerettighetsdomstolen som sitter i Strasbourg, den forvalter den europeiske menneskerettighetskonvensjonen, som er en annen konvensjon i tillegg til barnekonvensjonen. I motsetning til barnekonvensjonen, så har altså den europeiske menneskerettighetskonvensjonen, som også er inkorporert i norsk rett på samme måte, den har en domstol å forholde seg til. Og det vil altså si at når den europeiske menneskerettighetsdomstol fatter dom, eller kommer med dommer, så binder de Norge. Og det er jo ganske interessant i dagens tid når man diskuterer hvor mye, hva er nasjonal suverenitet, og så videre, og så videre. Men det er altså slik at en avgjørelse i EMD går foran norsk høyesterett. Men det forutsetter selvfølgelig at det kommer til en sak dit, og forutsetningen for at det skal komme en sak dit er at alt det andre har vært prøvd nasjonalt først. Altså man kan ikke anke fra Bergen byrett til EMD, det er bare høyesterettsavgjørelser som havner der hvis de bringes inn. Sånn at det vil ta, og det tar ofte lang tid, det tar mange år, det kan ta 4-5-6 år, ikke sant, før en sak har skjedd, egentlig, og til den får en avgjørelse i EMD. Men det er altså noe, og jeg kan ikke bruke mye tid på det nå, for det blir for subtilt, men poenget er i hvert fall at det som særtegner disse sakene, det er at foreldre, en av foreldrene, var utvist fra Norge, og de hadde da mindreårige barn i Norge. Og det var da slik at utlendingen, hvis jeg kan bruke det uttrykket her, da, var utvist fordi at vedkommende hadde brutt utlendingsloven. Og det var gjennom juks, det var ikke egentlig gjennom kriminalitet, det var for eksempel en hadde forfalsket et pass, og kom tilbake igjen, var tidligere nektet å være i Norge, altså hadde ikke fått opphold, men kom tilbake igjen noen år senere på falsk pass. Altså den type ting, som jo da er et brudd på utlendingsloven. Og dette ble oppdaget mer eller mer tilfeldig år senere, hvor vedkommende da hadde stiftet ny familie, hadde fått barn, og så videre. Dette er et veldig sånn overfladisk gjengivelse av det, men poenget er at det oppstår da en konflikt mellom Norges håndhevelse av utlendingsloven
Og de da mente at det var jo vurdert hvor grovt dette var, men det ble vurdert av Norge å være så grovt at dette kvalifiserte til å bli utvist. Så var det barn igjen, men de barna var ikke alene, for det var en annen forelder der, sånn at man hengte seg opp i enten at barnet var sikret gjennom den andre forelderen, eller at barn og den andre forelderen fikk flytte etter den som ble utvist. Og her fikk man da en konkret vurdering, og det er altså tre sånne saker, hvor altså Norge faktisk har vunnet to av dem. Det vil altså si at utvisningen ble opprettholdt. Men det er en sak, den såkalte Nunes-saken fra 2011, der ble altså da Høyesteretts avgjørelse nedstemt av den europeiske menneskerettighetsdomstolen. Det er en veldig interessant dom, fordi at den går så grundig inn i å avveie barnets beste i forhold til andre hensyn. Og det var altså faktisk mindretall i norsk høyesterett. Der var det 3-2, altså hvor høyesteretts flertall mente at det var grunnlag for utvisning, mens mindretallet mente at på grunn av hensynet til to små barn, så var det ikke grunnlag. Selv om de var igjen med far, så var det mor som her ble utvist. Og selv om de bodde hos far, og ikke, de var jo bare blitt en oppløsning av samlivet, men det var samvær med mor, og hun ble sendt tilbake til Ghana, eller Etiopia, tror jeg var Ghana, og det ville være veldig vanskelig å opprettholde et samvær. Og det var helt unaturlig for de å flytte dit sammen med far. Så det var i realiteten et brudd med mor, som da var resultatet, og som mindretallet i Høyesterett sier, det er helt umulig, sier de, å kunne si at en sånn situasjon er barnets beste. Det er ikke mulig. Da har man i realiteten brukt utlendingspolitikken over barnets beste i den konkrete situasjonen. Men allikevel mente altså flertallet i Høyesterett at dette holdt, at det var et gyldig vedtak, og det kom til EMD, hvor altså et flertall på 5-2 snudde den på veien, og ga fullt medhold til høyesterettsmindretall. Og så har man de to andre sakene da ikke gjort det, og der har man altså da ment, men det blir jo da en konkret vurdering, der har man altså ment at det har ikke vært så vanskelig situasjon for barna i den konkrete situasjonen, at dette har nødvendiggjort at man da skal sette til side utlendingspolitikken. For det er ingen som bestrider i de aktuelle tilfellene at vedkommende har gjort seg skyldig i brudd på utlendingsloven. Men det er akkurat dette at det er barn inne i bildet som da setter dette i fokus. Og det vil se på denne, altså, som jeg bare skriver, det gjør noen henvisninger her, at man sier det sentrale stridstema i disse sakene er avveiningen av barnets beste opp mot statens interesser i en effektiv innvandringspolitikk. Så, og da passer det, jeg skal gå inn i, nå har vi cirka sånn 10 minutter igjen har jeg tenkt, og det passer, ser det ut som. Det er at det jeg nå har snakket om er jo barnekonvensjonen, det grunnleggende. At den finnes, det som er poenget med nemlig disse rettsavgjørelsene er jo, som en av dommerne i EMD sier, er at man opplever at det er en utvikling mot at dette med barnets hensyn til barnets beste og hensyn til barnets interesser i en konkret sak får sterkere og sterkere vekt. Og så kan man si at det skulle de jo ha til siden 89, men sånn er jo en rettsutvikling, og sånn er jo ting, og det har jo vært lenge, det tok veldig lang tid før norsk høyesterett overhovedet ble seg bevisst barnekonvensjonen. Men de siste årene så brukes den mer og mer, og det tyder på at dette med at den virkelig, at man tar denne inkorporeringen på alvor, gjør det at den er interessant, både juridisk og politisk. Så er det slik at barnekonvensjonen har intet klageorgan. Men det er å si at det er jo ganske, altså den europeiske menneskerettighetskonvensjonen har en egen domstol. For det er noe engang slik at selv om det står bestemmelser, sånn og sånn skal det være, det er jo det har barnet rett til. Og selv om man sier at hvis denne bestemmelsen kommer i konflikt med en annen bestemmelse i kommuneloven eller utlendingsloven, så skal barnekonvensjonen gå foran. Så er det jo allikevel slik at mange av bestemmelsene er litt vage, litt upresise, og i mange tilfeller så kan det være, som det er i mange vanskelige saker, en pro- et kontrasituasjon som gjør at fasiten er ikke åpenbar. Og da er det klart at sånne ting løser man i et rettssamfunn
veldig ofte gjennom domstolsskapt praksis. Altså domstolene løser konkrete saker, som så igjen gir veiledning for andre saker. Og EMD, altså den europeiske menneskerettsdomstolen, avsier hele tiden dommer som virker rettsskapende i en del sammenheng. Det er også det å si at, som er en sånn folkerettslig finesse, men som allikevel er praktisk interessant, man sier om disse konvensjonene at de skal undergis en dynamisk tolkning. Det man sier er at, man sier at disse barnekonvensjonene og menneskerettighetskonvensjonene er en såkalt a living instrument. Og det betyr at man har, det er veldig vanskelig å endre teksten. Vi endrer jo lovtekst i våre norske lover. Her endrer man sjelden tekst, men man utfyller det med praksis. Fordi at verden forandrer seg, og så lager man praksis på dette, hvordan dette skal forstås. Derfor er disse konvensjonene egentlig veldig avhengige av at man har et organ som løser konkrete tvister, og da dermed gir en linje på hvordan det skal forstås. Barnekonvensjonen har hittil ikke hatt slikt klagorgan. Og mange har ment lenge at barnekonvensjonen trengte et klagorgan hvor enkeltsaker kunne bringes frem og prøves. I hvert fall slik at det kunne avklare en del tolkningstvil i annen sammenheng. Og da har man altså nå fått dette, og det er, altså det er både to ting her. Det ene er at man ikke har dette, men det også er at man kan altså da avklare en uklar praksis. Og det tredje er for så vidt også det at i dag opplever man at hvis barn er utsatt for menneskerettighetsbrudd, så kan det ofte klages inn for menneskerettighetskomiteen som FN også har. Men den forvalter da bare den alminnelige menneskerettighetserklæringen, men ikke barnekonvensjonen. Og barnekonvensjonen inneholder mye av det som er i vanlige menneskerettigheter. Det er jo en del av det som er bare en blåkopi. Men barnekonvensjonen inneholder en del ting til som er spesielt for barn. Og det fanges ikke opp. Så derfor har man nå, etter å arbeide lenge med det, kommet dit hen at FN i desember i fjor faktisk vedtok å opprette en ny klageordning. Den er ikke definert som en domstol, den er definert som en klagemekanisme, den er altså rent formelt vedtatt som en såkalt tilleggsprotokoll til FNs barnekonvensjon. Og så er det slik at enkeltindivider, barn da, selvfølgelig med fullmektige og hva det måtte være, kan bringe da konkrete saker, klage for eksempel på vold, eller hva det måtte være, seksuell vold, trakasseringer, det måtte være hva som er aktuelt. At barn blir slått, for eksempel. Det kan være en masse ting. Men poenget er i hvert fall at da kan man bringe dette inn, og det er FNs barnekomité som da skal forvalte fortsatt dette. Men det nye er at i dag så arbeider barnekomiteen bare med rapporter og med kommentarer. Her vil man da få en tilleggsoppgave ved å behandle helt konkrete, individuelle klagesaker. Og det vil jo fungere akkurat som det gjør i menneskerettighetsdomstolen, at individet klager da på staten som ikke klarer å gjennomføre dette. Det er jo det som da vil skje. Men det spesielle med disse konvensjonene er jo at enkeltindividet kan innklage sin stat for ikke få sine rettigheter. Og det som er det oppsiktsvekkende da, er at Norge, som da har vært en pioner på barnerettens område, og jeg har tillatt meg da bare å skrive faktisk i denne her, og det er faktisk ganske interessant. Norge har altså vært en pioner på barnerettens område nesten i uminnelige tider. Nå kan jeg kanskje ikke 1896 uminnelig da, men da fikk man altså det vi kaller verdens første barnevernlov. Den heter vergemålloven. Og det, den ble oppfattet som verdens første barnevernlov, og den ble vedtatt av det norske stortinget i 1896. Og siden fikk man de såkalte Castbergske barnelover etter statsråd Johan Castberg, som da var revolusjonerende i nye barnelover, som den gangen da gjorde at barn født i og utenfor ekteskap fikk samme arverett blant annet. Altså dette var en del ting som satte barns rettigheter i fokus og forsøkte å gjøre alle barn like, enten man var gift innenfor eller utenfor ekteskap. Dette har Norge drevet frem, og i barnekonvensjonen har Norge inkorporert den, og så videre. Men når det gjelder denne klageordningen, så vil ikke Norge være med. Og Norge har altså da ikke undertegnet den. Den ble undertegnet 28. februar,
i Genève i år, og er nå i ferd med å bli ratifisert. Den må jo ratifiseres. Undertegningen er jo bare en første, som man sier. Undertegningen er forlovelsen, og så er ratifiseringen er ekteskapet. Så det formaliseres med en ratifisering. Men Norge har ikke engang undertegnet. Og Norge har nesten vært mot dette. Og det har ført til at en rekke organisasjoner i Norge, her under Amnesty, Redd Barna, har sendt brev til Støre. Grunnen til at det er Støre og ikke barneministeren kan man jo også undres på, men det er jo en gang for at dette oppfattes tydeligvis da utenrikspolitisk. Men etter min mening var det jo barneministeren som burde fronte disse sakene her for, men det er en annen sak. Det er i hvert fall utenriksministeren som har tatt det på seg, og har altså da svart at, som han sier, først så sendte man et brev da i februar, alle disse organisasjonene som var med. Det er en rekke NGO-er i realiteten i Norge som har gjort dette. Så fikk det man ikke svar i det hele tatt. Og så ble det sendt en purring da 25. juni. Og da kom det et svar fra Støre, som altså da er datert, 29. juni i år. Og hvor han altså da sier at jeg mener at vi står oss godt på å ta en grundig debatt om virkningen av å slutte seg til for eksempel klageordninger, herunder å vurdere nærmere hvilke konsekvenser en internasjonal klageordning ville kunne få, blant annet for lov- og budsjettvedtak fattet av norske folkevalgte. Altså her bøyer Norge seg for den internasjonale menneskerettighetsdomstolen. Og så skal man ikke kunne bøye seg, altså i barnesaker, det handler om barns rettigheter og redsel for lov- og budsjettvedtak. Etter at man har vedtatt en barnekonvensjon som er inkorporert og går foran alle andre norske lover. Altså, det er så forbausende dette, både rent materielt, altså i sitt innhold, men også den formelle begrunnelsen. At noen av oss mener at det henger rett og slett ikke på greip, det er helt ufattelig at det går an. Men det er en eller annen greie. Det kan være at Norge er redd for å få masse kritikk i forhold til asylsaker. Jeg tenker at det ligger noe der. At det er så mange ubehagelige asylsaker at hvis... Så en ting er at vi i dag, mange av oss, sier at man bryter barnekonvensjonen. Så får man til svar at barnekonvensjonen er litt diffus og litt sånn. Men hvis man fikk en konkret sak at NN på asylmottak klaget inn saken til FNs barnekomité, hvor de altså da, i stedet for å gi en generell kommentar om asylpolitikk, eller hvordan det skulle forstås, ga en konkret vurdering i en enkelte sak, så er det klart at det ville være mer ubehagelig. Nå vil selvfølgelig ikke barnekomiteens uttalelse være rettslig bindende i den forstand, for det er ikke en domstol, men det er klart at gitt hele det internasjonale systemet, og gitt Norges status, og den vi er og vil være, så vil sånn måte i praksis føles veldig forpliktet. Men Støre har aldri sagt dette, han bruker bare dette at Norges handlefrihet blir begrenset hvis man bøyer seg for en sånn klageordning. Og det er altså oppsiktsvekkende. Og jeg synes egentlig det har fått lite oppmerksomhet. Jeg har forsøkt å gjøre noe med det, og har vært så frimodig at jeg har tatt med to sider her med debattinnlegg, hvor jeg først skrev i Bergens Tidende uten å få svar. Så skrev jeg to innlegg i Aftenposten, og der fikk jeg sannelig min hatt om Silas svar fra Astrid Wittfeldt, politisk rådgiver i Utenriksdepartementet, 12. september, hvor hun da sier at igjen at barnekonvensjonen inneholder flere åpne og formålspregede bestemmelser som gjør at man må vurdere dette nærmere. Og så er det poenget med dette, er jo nettopp, det er riktig, det er at det er flere som er diffuse, men det er jo nettopp slike ting en sånn klageordning skal kunne klare å få gjort, altså få presisert det enkeltsak. Så, og bare enda på visen da, for å høre at dette ikke bare noe som er i mitt hode og i sånne frivillige organisasjoners hode, så foreligger det nå et forslag i Stortinget, et såkalt resolusjonsforslag, eller unnskyld, representantforslag, fra de fire opposisjonspartiene, fra altså Fremskrittspartiet, Høyre, KrF og Venstre, med enkeltrepresentanter, som da har skrevet en premiss, jeg har tatt den med på siste siden i disposisjonen, hvor de lager en premiss som er en kortversjon av mye av det jeg nå har sagt, og så ber de utenriksministeren legge frem en sak om denne klageordningen for Stortinget. Og jeg tenker at det er to ting med dette som i hvert fall er oppsiktsvekkende. Det ene er, eller som i hvert fall er litt problematisk, det ene er jo at
Det er oppsiktsvekkende i seg selv at en utenriksminister i Norge skal måtte legge frem en egen sak i Stortinget om manglende undertegning av en klageordning for barns rettigheter. Men det andre er jo at det er veldig dumt hvis det skal gå ren partipolitikk i dette. For etter min mening er det helt unødvendig av den sittende regjering, gjennomfør Soria Moria-erklæring og det ene med det andre, å sette seg i en sånn situasjon at man påkaller sånne forslag. Men det ber han ingenting, og jeg er jo glad for at antageligvis da må komme en stortingsdebatt om dette. Vi får bare se når det passer regjeringen å legge frem det forslaget. Helt til slutt, det er jo veldig bra at Amnesty setter dette på dagsorden. Det er slik at barnerett og barnepolitikk har ikke veldig mye status, så mye prestige i Norge, altså. Det er ikke mange som snakker om det. Så det er litt sånn for oss, litt sånne underlige sjeler som er begynner å bry seg med sånt. Men det er en viss utvikling på gang. Altså det er ikke lenge siden i Norge at det knapt var jurister som syntes at barnerett var interessant. Nå har man utviklet et helt miljø, universitetet i Oslo særlig, men også i Bergen. Og det tas doktorgrader innen temaet. Og som jeg sier, dette med barnekonvensjonen som rettslig instrument blir mer og mer interessant, i og med at Høyesterett henviser til den, i og med at det kommer avgjørelser i Europeiske menneskerettsdomstol. Det som gjenstår er å gjøre dette til litt sånn politisk tomvekter også. Og det jeg i hvert fall håper på er at Amnesty fortsetter å gjøre mer enn å bare dette møtet, men altså, ta det med. For dette har også med menneskerettigheter å gjøre, barns menneskerettigheter. Og at man selvfølgelig må påvirke det offentlige rom, men ikke minst, kanskje påvirke de politiske partiene. Det er et stortingsvalg om et års tid, og jeg er veldig spent på hva de forskjellige partiene, ikke bare det tilfeldigvis er nærmest, skriver om barnekonvensjon og barnerettigheter i sine programmer. Jeg har etterlyst det flere ganger i mitt eget parti, som burde være fremtredende på dette, men også her ser det ut som vi ikke vil være pionere. Så dette er et tema som sagt har masse manøvreringsrom. Det er veldig viktig, men det er også rom for faktisk nye stemmer her. Så det håper jeg at vi får. Og da tror jeg bør slutte. Takk for meg. Tusen takk for det. Da tar vi 10 minutter for eventuelt kaffepåfyll eller ølpåfyll, og så tar vi spørsmål og kommentarer og samtale. Så da